Det viser sikkert ikke så godt på sykkelen her, men den er skitete. I den grad at den trenger seg en avspyling, en vask. Og hele sesongen her så har jeg da brukt den nye høytrykksspyleren min, Muc-Off, som jeg fikk rett før sesongen startet, og da har benyttet meg av den vaskesykkelen min. Er den trygg? Er den bra nok? Er den lettvint? Ja, la oss se da. Jeg skal da ta deg med fra start til slutt, og så får vi se hvor lettvint det er å bruke den. La oss bare sette i gang. Og som jeg viste dere i min unpacking, så da følger det med denne bagen her. Og den er supergenial, fordi at der får du, nå har jeg slengt litt oppi bare, men her får du plass til da alt du trenger, alt som følger med. Jeg skal bare da løfte ut forsiktig her nå. Da skal jeg først koble til den her. Strømkabelen er tvinnet rundt her. Selve høytrykksslangen her. Du kjenner at den kabelen her virker solid. Så det skal være betryggende. Og så bare koble til rett inn i den her. Sånn. Og her kommer det geniale. Nå har jeg jo høytrykksspyleren på, men jeg vil jo såpelegge sykkelen først. Så da bare å gjøre sånn. Sånn. Da er den klar for å såpelegges. Så er det bare å koble til vannet. Og montere på baksida. Sånn. Ok. Og på den her så justerer du hvor mye mengde såpe du vil ha. Og jeg pleier å ha den på medium. Det er mer enn nok. Og det ser du nå. Og det er så fort går det å såpelegge den. Så lar jeg det bare virke i noen minutter før jeg spyler av. Yes, nå har den stått og godgjort seg i noen minutter. Jeg bare tar av her. Klikker av den her. Jeg er med at det står sykkel på den her nå, sånn at det ikke er feil. Klikker på. Vrir den. Og det er bare å spyle av. Står jeg selvfølgelig ikke helt tett inntil. Hvis sykkelen din er ekstra skittet, så gjør jeg det her fort. Og så tar jeg en runde til. Og så tar jeg den medfølgende svampen. Grunnen til at jeg spyler av først en runde, er fordi at det kan ligge grus, sand, dritt og lort på sykkelen. Og hvis jeg da bruker svampen før jeg har fått bort det, så kan jeg jo ta med meg dritt inn i svampen og gnisse opp. Blant annet innebeina på demperen eller andre plasser som jeg ikke vil ha ripa. Tar jeg bare litt ekstra såpe da. Sånn. Så bare går jeg over kjapt. Og det her går fort. Og er sykkelen ordentlig, veldig skittet, så bruker jeg en bøtte som en sånn ekstra hjelper. Men det her prøver å være mer enn nok. Fordelen at jeg har alt samlet i den der posen.
Som du ser, det handler om å bare gå over, for her er jo den dagligdagse sykkelvasken. Jeg skal gå gjennom en gang en sånn stor rengjøring, for det er litt flere steg. Men til daglig så er det her mer enn nok for å få sykkelen ren og klar for en ny runde. Sånn. Jeg har bare svampen oppå der. Nå ser jeg at svampen har fått noe gørr på seg da. Pleier jeg å være nøye med å bruke den her. Se hvor fort det går. Og det jeg gjør nå, det er å tørke av med den medfølgende håndduken. Og siden det er flere da, hvis den her blir skittet, så er det bare å kaste den til vask, så har du flere som er igjen og venter på. Men å tørke av sykkelen, det er jo veldig fint. Og som sagt, nok må jeg understreke at dette handler om dagligvasken, og om den der høytrykksspilleren da gjør det litt lettere å ta vasken, og det synes jeg uten tvil den har gjort. Og altså, det her er jo en review. Jeg synes den er lettvint å bruke. Den er liten og hendig. Jeg kan ta med meg hvis jeg skal bort over lengre tid. For eksempel skal jeg uke på en plass der jeg vet jeg har tilgang til vann og strøm. Kan jeg ta med den da. Det beste er at den står, jeg setter den klar bak døra når jeg kommer hjem. Drar den ut, får på skum, spyler av sykkelen. Det holder. Og så tar jeg bare tørk av her. Så kjører jeg på litt sånn Bike Protect, sånn spray fra McCoff. Og så selvfølgelig tar jeg på litt kjedesmørning ut etter hvordan tur jeg skal på neste gang. Og så er jo sykkelen da klar til å brukes. Det er første sesongen jeg bruker den, og jeg kan virkelig anbefale den ut ifra den testingen jeg har gjort med den i år. Det du kan være oppse på, det er jo kostnaden i forhold til det her. At i starten var jeg veldig ivrig på å bruke såpe, så da brukte jeg litt mer. Nå har jeg blitt litt mer nøye på det, i forhold til innstillingen på hvor mye såpe jeg bruker om gangen. Fordelen er at du kjøper en sånn stor flaske fra McCoff, så nå konsentrat, så blander du bare rett oppi flaska her. Så bare setter den rett oppi sånn, og skru den inn. Så det er veldig lettvint, og det sparer jo kostnadene litt ved å kjøpe en stor konsentratflaske. Ellers kan jeg si at jeg var jo bekymret i starten for lagrene mine, om det skulle trenge inn vann. Jeg har hatt service på sykkelen nå nylig, og fikk dem da til å gå gjennom lager og områder som der vann ikke bør trenge inn. Og det er ikke funnet noe tegn på noe slitasje eller vanninntrenging, eller at oljen har skjedd noe skade sånn. Så det lover jo veldig også godt. Som sagt, jeg står ut og spyler hardt rett på. Hvis du lurer forresten hva som følger med, og hvilket tilbehør som er med den høytrykksspilleren, og litt spesifikasjonene, så se oppe i hjørnet her, så ser du unboxing-videoen min som jeg laget litt tidligere i år. Der går jeg gjennom selve spesifikasjonene og hvilke tilbehør som følger med. Så da bare klikk deg inn på den. Yes. Takk til Brattvåg Sykkel nok en gang for at de ga meg en veldig god pris på den der. Takk for at du tok deg tida og så på filmen. Gjerne lik filmen her og abonner, sånn at jeg får muligheten til å få tak i flere produkter og lage sånne her type videoer for dere. Og har du noen spørsmål, bare legg igjen en kommentar, så skal jeg svare på det.